En idégruppe la i dag fram planer om å gjøre om det såkalte Dittenhullet i Oslo til en park. Gruppen frykter at hovedstaden må leve med det gapende hullet i sentrum av byen i mange år fremover, etter at anleggsarbeidene der stanset. Gruppen ønsker i stedet å anlegge en park og en bydam med oppdrettsfisk der alle kan fiske ørret. Oslos største hull, Dittenhullet, tidligere kalt Dittenkvartalet, en gang et prestisjefylt storprosjekt i sentrum av hovedstaden. I dag har mange kalt en skandale. Det lagt på is, kanskje for godt. Mange frykter at Ditten forblir en sort flekk midt i hjertet av byen, mellom Akersgata og Pilestredet. En idégruppe med arkitekt Trond Kanstad og markedsfører Erling Okkerhaug i spissen ønsker i stedet en grønn lunge. Hva er det egentlig som er så galt med et lite hull? Ja, et hull så skjer det ingenting. Og i dette hullet her skjer det i hvert fall ingenting. Og vi må jo fylle det med noe. Og å fylle det med vann er hurtig og effektivt og koselig. Og disse planene går da rett og slett ut på å få inn trær, vann, fossefall, plasser hvor det er mulig for kunstnere å utfolde seg, basarhaller og et amfiteater. Men er ikke dette helt urealistisk? Ja, man kan diskutere hva som er realistisk og hva som er urealistisk. Det kan jo hende at dette området ble liggende slik som vi har sett Vaterland alt for lenge. Og hvorfor ikke da forsøke å få en positiv utvikling på det i mellomtiden? Og denne spennende fossen, som vi ikke skal være noen vanlig foss, det skal være en foss som banker hver hele time ut hele vannmassen. En potent foss? Meget potent foss. Og fossen skal lede ut i bydammen som skal fylles med fisk. Fiskedam midt i Oslo, er det realistisk? Ja, det mener jeg absolutt. Jeg mener planene som er lagt frem fra denne gruppen skaper fine forhold for det her. Ja, hva slags fisk skal du ha nede i hullet her da? Vi skal ha ørret. 2-3 kilos ørret som blir satt ut. Og hit skal alle kunne komme og dra opp en middag? Her kan alle kunne komme. De betaler da eventuelt en timesleie og betaler litt for kiloen. Så får tida vise om Dittenutbyggingen skulle falle helt i fisk.